Og jeg har en dame som har blitt gravid nå. Takk, takk. Det blir abort, men fint å vite at man kan. Nei, jeg har ikke dame engang, det er jo tragisk. Singel som en sten. Så hvis det er noen som har lyst til å ligge med meg, det kan vi sikkert ordne. Hvis noen gutter som har lyst til å ligge med meg, hvem vet. Mye som skjedde i blackout. Nei, jeg er singel, og så jeg kan ikke sette inn kontaktannonse. Det er litt synd. Så jeg liker turer i skog. Fordrar ikke turer i mark, altså det. Hva takler det ikke? Så jeg måtte legge på is. Og jeg har lyst til å slå et slag for stygge damer. Altså alle snakker om pene damer. Jeg vil snakke om de stygge damene. Uten de stygge damene hadde jeg vært jomfru. Så takk Gud for de. Neida, jeg er fortsatt jomfru, men jeg runker som besatt. Altså, jeg er ikke helt taper heller, sant? Folk sier det er viktig å være seg selv. Jeg sier det er viktig å være alle andre enn seg selv. Det er mitt egentlig jeg. Det er sikkert helt grusomt. Jeg har aldri prøvd å finne han, men han suger sikkert kuk. Altså, han er garantert homo, og jeg har ikke lyst til å finne han i det hele tatt. Fortrenge, fortrenge, fortrenge. Det eneste jeg gjør. Hater han. Så jeg kan aldri stille opp på Idol. Men det er sånn, folk har lyst til å være seg selv, de har lyst til å finne seg selv, jeg har ikke lyst til å finne meg selv. Tenk om jeg er helt jævlig. Tenk å altså, teste ut de seksuelle grensene. Hvem har lyst til det? Tenk hvis du bare finner ut at de er helt røye. Du er bare helt syk. Eneste måten du kan komme med, det står med sånn buttplug og gaggeball i tryen. Står og pisser på en dverg og blir pisket av en neger. Beklager. Gikk litt over grensen. Pisket av en svart. Det skal ikke være rasistisk her.